President, la meg få starte med å fastslå at representanten Gullvåg ser spøkelser. Så, over mange år har det vært en bred politisk enighet om at vi skal bremse og gjerne stoppe avgangen fra arbeidslivet. Derfor var vi med på NAV-reformen og enige. Og selv om vi av og til skiller lag når det kommer til tiltaksnivå og innretningen tiltaksmengden skal ha, så det en forholdsvis omforent oppfatning om å ha en høy innsats på attføringsområdet. Dette bør vi minne oss selv om, både når regjeringspartiene skryter til dels uhemmet av egen innsats på tiltakssiden, eller når andre partier kritiserer regjeringen uhemmet over at et samlet tiltaksnivå kan variere fra år til år. Dette ikke budskap som bidrar til å drive innsatsen i riktig retning. For, det vi snakker om vår tids største samfunnsutfordring. Et samfunn som har et så stort utenforskap, kan bli mer en forsørgerstat enn et velferdssamfunn. Særlig når veien tilbake lang og vanskelig for dem det gjelder, og utviklingen dessverre ser ut til å gå i feil retning. I verdens rikeste land det ingen prestasjon å bruke penger. Ikke mer penger heller. Det synes derimot mer og mer som om det i verdens rikeste land vanskelig å bruke pengene riktig. Og i alle fall det tydelig vanskelig å vite om pengene brukes riktig. Hvert år bruker samfunnet en masse penger på arbeidsmarkedstiltak, og i regjeringens forslag til statsbudsjett for 2011 det 7,3 milliarder kroner avsatt til dette formålet. Høyre har de siste 3 årene spurt om å få innsyn i hvilken effekt innsatsen har. Under behandlingen av statsbudsjettet har vi spurt Arbeidsdepartementet om hvor mange som overføres til jobb, altså ordinær jobb etter endt markedstiltak, og hvor mange av dem som overføres til jobb forblir i jobben 1 år, 3 år og 5 år. Vi har fått det samme svaret, senest for noen uker siden, hvert år. Dette vet vi ikke nok om. Det vil si, man har avslutningsstatistikker for dem som deltar på tiltak, men denne lite differensiert. Men på tross av at spørsmålet altså har vært stilt over flere år, så har ikke departementet klart å gå mer inn i sakene for å se langtidseffekter av den innsatsen som gjøres. I hvert fall ikke fortalt oss om det. Jeg finner det oppsiktsvekkende og mener at her har statsråden en betydelig oppgave foran seg. Når vi hvert år bruker så mye av fellesskapets penger, så må det kreves at vi vet at pengene brukes riktig. Rapporter vi har sett fra NAV forteller om at deres resultatmål altså ofte går på hvorvidt de klarer å fylle tiltaksplasser, og det riktige ville vært å vite om de klarte å gi brukerne riktig tiltaksplass, og hvorvidt det bidro til tilbakeføring til arbeid. Dersom det ikke finnes analyseredskaper for dette, så må statsråden hjelpe oss å sørge for at det etableres, og at det blir allmenn kunnskap. Vi har altså møtt det vi har oppfattet som manglende kunnskaper og differensierte avslutningsstatistikker. Vi mener at det fullt mulig for statsråden å ta de rette initiativene for at det skal systematiseres også for oss som inviteres til å vedta budsjettene og strategiene. Jeg vil for eksempel gjerne vite mer om hvordan tiltaksløsningene virker overfor de som har stort bistandsbehov, sammenlignet med dem som har lite. Kan vi gjøre ting enklere? Bør vi satse mer på de dyre tiltaksløsningene, sånn at flere får tilbud om det på et tidligere tidspunkt? I går i spørretimen uttalte statsråden følgende, sitat, «Hovedproblemet, sånn som jeg ser det, at vi har vært alt for klare på å bygge opp folk utenfor arbeidslivet, og ikke på å få dem inn i arbeidslivet.» Sitat. Jeg kunne ikke vært mer enig med statsråden. Derfor har Høyre også over flere år lagt vekt på at vi må vite mer om hva som skaper overganger mellom utenforskap og arbeidsliv, sånn at vi i neste omgang kan gjøre de riktige grepene for å skape en ny sjanse. Fra statsrådens side har våre forslag blitt, senest i går, omtalt som quick fix. Jeg kunne gjerne sett at hun hadde en mer seriøs vurdering av de forslagene og innspillene vi faktisk har kommet med, enn den type forenkling. Men jeg glad for at det tydeligvis finnes mer kunnskap og informasjon om virkningene av tiltakene enn det vi nå har fått ut, og jeg glad for at statsråden forstår at vi trenger dem, for slik har jeg oppfattet henne i dag.